Da er vi over på del 4 av testen om nervesystemet, og den handler om reflekser. Og reflekser, det er automatiske reaksjoner som skjer når bestemte sanseceller blir aktivert. Og små barn har jo da andre reflekser enn vi har. Det er reflekser som forsvinner etter hvert. En av dem er gripe-refleksen, som du ser der med pekefingeren. Her er en annen, steppe-refleksen. Hvis du tar et lite barn, veldig lite barn, holder det opp i luften, og så tar det ned mot bakken. Når denne foten kommer ned i bakken, så begynner ungen da automatisk å steppe. Og så beveger fotene fort opp og ned mot bakken. Her er krype-refleksen. Krypebevegelsene begynner av seg selv. Det finnes også andre reflekser som små nurk har. For eksempel svømmerefleksen. Og også dykkerefleksen. Men vi går videre. Hvilke av disse er ekte reflekser? Babyer griper fatt i noe når de faller. Det er riktig. Det er gripe-refleksen. Du klemmer på bremsa med en gang du ser en farlig situasjon når du sykler. Nei, da har du brukt hjernen først, så det er ikke en refleks. Du bryter ut i tårer når du hører at noen du kjenner har dødd. Nei, det er heller ikke riktig. Her har signalet kommet innom hjernen først. Leggen din spretter opp når du får et slag mot kneet. Det er riktig. Det er en refleks. Det kalles på knærefleksen. Du trekker hånda vekk fra en glødende kokeplate. Det er også riktig. Det kalles for tilbaketrekningsrefleksen. Øynene lukkes når du får en snøball, når en snøball fyker mot fjeset ditt. Det er også riktig. Det er blunkerefleksen. Så det er de her fire som er riktig på ekte reflekser. Hva er riktig om reflekser? De skjer på 2-3 tidels sekunder. Nei, det er alt for sent. Hjernen er ikke klar over at det skjer. Det er riktig. Ryggmargen styrer det som skjer. Det er også riktig. Signalet går fra føleceller via nerveceller inn til ryggmargen og i en refleksbu tilbake til stedet sansecellene oppfatter ting. Lillehjernen styrer det som skjer, det er ikke riktig. Hva er reflekser i nervesystemet? Raske automatiske reaksjoner, beskyttende handlinger for å unngå skade, brikker man bruker for å bli sett i mørket. Nei, det er raske automatiske reaksjoner. Og de er jo beskyttende handlinger for å unngå skade, men det er nok den øverste som er riktig her. Knærefleksen er at leggen trekkes fram og opp av lårmuskelen etter at du har fått et slag mot knær. Nervene som inngår i denne reaksjonen danner en refleksbue. Det som heter refleksbue. Sett det i boka og på bilder som jeg har delt ut.